Var du klar over at godt over en halv million nordmenn stammer fra en minoritet som fremdeles finnes? De kom til Norge som innvandrere. Hadde med seg et språk og en kultur nordmenn ikke forstod. Noen sa at de lukta fælt på grunn av all røyken de bodde i. Men de fikk det kornavlinga som norske bønder var misunnelige på. Skogfinna ble de kalt. Noen sa å rugfinna. Andre sa at de burde kastes ut av riket, fordi de var av fremmed blod. En dag var det plutselig en slektning av meg som sa: «Vet du at du er tater, du?» Han mente at vår felles tippoldemor Ymber kom fra et slags taterfølge, og at Ymber selv brukte å synge på fremmede blåtoner mens hun rissa magiske tegn i tre. Hei, Marte. Hei, pappa. Har du noen gang i oppveksten din fått hørt at vi stammer fra taterslekt? Nei, kanskje ikke taterslekt, men jeg leste en gang at vi antagelig stammer fra en flokk med skogfinner som kom hit. Ja, men jeg har jo aldri fått hørt om dette noen gang i min oppvekst. Nei, du har kanskje ikke det. Men hvorfor har jeg ikke det? Nei, si det har jeg ikke noe godt svar på. Så var det altså skogfinner de var? I middelalderen ser det ut at de var et av mange finsk-ugriske folkeslag i det eurasiatiske barskogbeltet. Et naturfolk som slo seg ned i Karelen og øst i Finland. Hvem var de egentlig? Hvem var tippoldemor Ymber fra Kosmannen-slekta? Og hvem er da egentlig jeg? Jeg tror nok at jeg alltid har sett på meg selv som en slags vikingdatter. Hei! Alle mine menn! Oppvokst her, på selveste Stiklestad, nasjonen Norge sitt fødested. Før jobbet jeg som guide og formidler av norsk middelalderhistorie her. I dag er det min eldste datter som gjør det samme. Det dere ser her er et langhus fra vikingetida. En idé om en oppdagelsesreise begynner å ta form i meg, og jeg får overtalt datteren min til å bli med på ferden. DNA-testet blir sendt til en lab i USA. Selv pakker vi koffertene og gjør oss klar til en spennende reise i skogfinnene sine fotspor. Ferdig snart, da. Savolaks er det regionen sør-øst i Finland som flest skogfinner utvandret fra på 1600- og 1700-tallet. Svært mange nordmenn og svensker har røtteren sin i denne regionen. Bak tippoldemor Ymber finnes det mange skogfinske slektsnavn fra dette området. Vi bestemmer oss for å lete opp to av dem. Ratikainen og Kosmainen. De kan begge spores til gårder som fortsatt finnes, og fjerne slektinger som fortsatt bor her. For Finnish people, the nature all around was a part of their body and their soul. And they were a part of the nature around. And everything was connected. Det kjennes rart og mektig å stå i et utkikkstårn i lag med Rita, og se ut over området der våre felles formødre og fedre svedja skogen en gang på 1500-tallet. I nærheten finner vi bygninger fra samme tidsrom som da skogfinnene reiste herifra. De fleste husene her har vulvategnet risset inn i veggene. Tegnet for det kvinnelige kjønnsorgan. The female power is so strong that you can protect things with that. And that's why I think
They use it on the doorposts and doors and the walls around the openings of houses, windows and doors, as we can see around here. If you are walking alone in the forest and you meet a bear there, you just need to show your vulva to the bear and it goes away. Rita er 12. generasjon Ratikainen som bor her. Snart er vi 4 generasjoner Ratikainen som baker i lag i huset til Rita. Hennes mor har tatt godt vare på skogfinske tradisjonsoppskrifter. What is the name of this? In Finnish we call it kalakukko. Kalakukko? Yeah. Because food was, of course, so important. There was always need of that. And you had to protect it against everything bad. And one good way to protect it was to draw a cross above it. If you had the cross, you had the good power, saving your bread and saving your everything you do. Rita sier at om vi skal forstå hva som var selve sjela i livet våre forfedre og mødre levd, må vi reise til Telkemäki. Et naturreservat litt lenger nord, hvor de enda heller har tradisjonen med svedjebrenning. Den gang skogfinnene var aktive rugsvedjere, tok de i bruk store områder granskog. Felte trær fikk ligge til tørking over vinteren. Så ble stokkene påtent, og store grupper mennesker hadde i oppgave å skyve stokkene innover mot midten av feltet, så aska ble spredt jevnt utover. Når regnet kom, ble rugen sådd i aska. Meg litt også. Hvorfor det? Nei, jeg forbinder egentlig her litt med sånn gå på kull i India, liksom. Gå på kull i India. Det er jo, vi skal jo gå på en brennende bakke, liksom. Det er jo sikkert ikke så behagelig, da. Den er veldig god, da. Det kan ikke være fisefin, altså. Men det var ikke behagelig. Men let's go. Mamma, du må jo passe på pinnene. Finnene i østre deler av Finland ble kristna på 1200-tallet. De har vært kirkegjengere helt siden da. Men når man bor milevis til skogs, blir det fort at også andre bygg enn kirkene blir viktig for vesentlige hendelser i livet.
I think sauna meant the same thing for forest Finns as it means to Finns of today. It's kind of holy place. But it's also a very practical place for cleaning. When people are moved someplace, the first building they did was the sauna. That's where the kids were born. And that was also the place where the body was washed after somebody died. So it was the beginning and it was the end. På kvelden tar vi inn på en gård lenger sør i Savolax. Også fra denne gården viser det seg å ha utvandret skogfinna på slutten av 1500-tallet. Det gjelder svært mange av gårdene i området. Det er spesielt å befinne seg så nær røtten til så mange heim i Norge. Den eldste slektingen vår bak tippoldemor Ymber, som vi kjenner navnet på, er Olof Kuosmainen. Slektsnavnet sitt har han antagelig fra en ortodoks helgen for legekunst. I nærheten av Mikkeli finner vi både en gård og et lite tettsted som fremdeles bærer det navnet. I tillegg finner vi Tauvo Kuosmainen. Han kan fortelle historier han selv har hørt, om den gang mange fra slekta reist herfra. Tästä kuospaset lähtivät Kuopion suuntaan veneillä. Kuopio, Puumala, Savonlinna, Kuopio ja Iisalame pääsee tästä veneellä. Hvorfor reist Olof og så mange andre skogfinna fra Finland? Kildene gir oss mange mulige svar. De siste årene har forskerne vært enige om at mangel på plass å svedje på var den aller viktigste årsaken. Så ser det også ut til at noen hadde nytte av at de dro. Finland var underlagt Sverige på denne tida, og svenskekongen gikk ut med en generell lovnad om skattefrie år til folk som ville slå seg ned i grensetraktene mot Danmark-Norge. Det kunne være fint å ha både skattebetalere og tilgjengelige soldater og heimer langs grensa. Men det var også fint om noen ble igjen ved denne grensefestningen. Som tvangsarbeidere på Olavin Linna, ikke langt fra Datias maktsentrum i øst, Novgorod. Jeg trodde at denne borgen der het for Savon Linna. Det er byen som heter Savon Linna. Okay. Og borgen heter Olavin Linna. Ja. Og hva tror du Olavin Linna er oppkalt etter? Nei, Olav da, kanskje. Olav da, kanskje, ja. Mm. Som på Stiklestad. Mm. Og ikke bare det, men de har også en Olavsfestival. Ja. Som på Stiklestad og i Trondheim. Mm. Ja. Og det er faktisk, står på Wikipedia her, det er i tillegg til Norge da, så er det det plassen i lag med Færøyene og Herjedalen i Sverige, som har de største markeringene av Olav. Kanskje var vår forfar Olof en av mange skogfinner som måtte arbeide for svenskekongen her? Året er 1595. I lang tid har de måttet slite som slaver her på festningen. Krigen mot russerne virker uendelig. Olof ønsker seg bort. Bort fra tvang og undertrykking. Bort fra lite mat. Til urørte granskoger lenger vest. Og håp om en bedre fremtid. Var Olof arbeidskar eller oppdager? Lykkejeger eller båtflyktning? Kanskje var han litt av alt. Han ble i alle fall en av mellom 10 og 15 000 skogfinner som forlot sørøstlige deler av Finland og dro mot dagens Sverige. Olof Kuosmainen blir snart å finne som rugsvedjer og jeger på Ore Finnmark. Ikke langt fra der han bodde, finner vi en holme kalt Bjørnskalleholmen. Etter de hadde fanget bjørn, så var det viktig at de ikke brekte noen av beinene.
til bjørnen. Og så kunne de ha liksom egne begravelser for bjørnen etterpå. Det de liksom la opp beina helt rett, sånn som de skal ligge i bjørnekroppen. Mm-hmm. Og så hadde de liksom bjørkeris og så jord over, så hadde de liksom begravelse for den. Ja. Men da kunne du aldri ha med hodet. Fordi at hodet kunne aldri være i jorda eller under bakken og sånn. Det tok de med til en sånn holme som den. Og så fant de et liksom spesielt tre. Så hengte de hodet opp sånn 2 meter over bakken, cirka. De fikk litt sånn hedersplass der da. Ja. Der de på en måte takket bjørnen for at den hadde gitt dem mat og pels og ja. Det harmonerer jo veldig med at vi har hørt at bjørnen var hellig for skogfinnene. Ja, det var noe sånn, det var litt sånn religiøst på en måte, ja. Mm. Så hvis vi ser for oss at Olof Kåsmeinen fer fra Kåsmala, der vi var i Finland, og hit, slår seg ned her, så var han jo sikkert bjørnejakt her, han. Ja, han sa det var veldig mye bjørn i området her, i hvert fall. Skal se, han har hatt en liten seremoni på den holmen, ja. Det kan jeg. Kanskje fann Olof si kone her? På vårt slektstre på nett blir hun bare kalt for Marte, akkurat som meg selv. Det er sannsynlig at hun også var skogfinsk. Da er det jo også sannsynlig at hun var en av de unge jentene som fikk lov til å være bjørnebrud på en jaktseremoni her i området. Kanskje var Olof den som fikk følge bjørnebruden ut til holmen? Hun får flere barn med Olof, deriblant Anders. Han gifter seg med en skogfinsk dame fra en slekt vi har hørt om før. Marte fra Ratikainen-slekta. I noenlunde samme tidsrom som Kåsmeinen-slekta slår seg ned på Ore Finnmark, slår Ratikainen-slekta seg ned på et torp utenfor Kopparberg. Ikke langt fra Ratikainen-familien sitt torp finner vi Justnarberg kirke. Den ble bygd den gang skogfinnene utgjorde flertallet i kirkesognet her. Her er den bibelen jeg snakker om nå. Sånn. Ok. Skal vi se. Det er jo fin. Jomalan. Jeg kan ikke mange finske ord, men jeg vet at Jomala betyr Gud. Så her står det anno 1642. Da må du hjelpe meg å tenke. For her er kirka ble bygd i 1635. Ja. Og Marte Ratikainen, senere Kuosmeinen, hun ble født i 1638. Mm. Og det betyr at kirka da sto her da hun ble født da. Så hun var jo sannsynligvis døpt her da. Som voksen slår Marte og Anders seg ned i Røyden ved norske grenser. Men når hun er rundt 20 år, ja, så flyttet jeg hit, og da er jeg gift med Anders Olsen Kuosmeinen. Okay. Og så får de et barn her, og så bor de her litt da, før de flytter, og blir liksom første finnene som flytter inn i Trysil. Og her skjønner du. Her er i skogen bortenfor gården ligger det resten av en gammel badstue. Her må Marte ha født flere av sine barn. Marte Ratikainen sin førsteføtte
heter også Marte. Vår tredje med samme fornavn som meg selv, i direkte linje bakover. Året er 1661. Pappa Anders er på bjørnejakt i skogen, og lille Marte har vært på nabotorpet for å hente slektas tjetteje, den som vet. Helt siden Marte og Anders bodde her, har stedet vært preget av historier om uforklarlige hendelser. Rett bortenfor gården finnes fremdeles et kors i bakken, hvor gresset ikke vil gro. Ja, det er litt rart at det ikke har grodd igjen. Ja. Hvor gammelt er det da? Jeg tror ikke de vet, men de vet at det var der på 1850-tallet. Her finner vi også vulvategn og kors, som ligner på dem vi fant på bygningene i Finland. Vulva er jo liksom et fruktbarhetstegn. Ja. Og det er jo liksom, fødsel skjer jo gjennom en vulva. Mm. Det har jo vært veldig viktig for dem. Så hvorfor er det ikke mer å lese om det? Liksom? Det synes jeg er så rart. For det er jo en hel bok som beskriver bjørneseremonier. Skogfinnene sin bruk av magi i hverdagen fascinerer oss. Snart finner vi ut at det også fantes svart magi. Det må vi lenger sør på svensk finnskog for å finne ut mer om. När de kom då i början på 1600-talet till den här trakten, då hade de ju med sig en helt annorlunda tradition när det gäller musik, klädsel, byggnadsskick, magi. Men Mirskova, det är ju alltså ett träbeläte kan man säga. Om man blir osams med någon så gick man ut i skogen och högg och skar ut en människoansikte, ibland en hel figur. Om man sen till exempel satte en sticka i en tand så fick ju den här personen tandvärk. Drog man en spik i ögat så blev personen blind. Ved Lekvatnet finner vi en nålevende skogfinne. Han er den eneste i verden som fremdeles bygger røykovner på skogfinnevis. Og han er heller ikke fremmed for litt hverdagsmagi. Men du tror ikke på at det fungerer? Jeg har ikke opplevd at jeg har opplevd noe sånt. Jo, men du har precis opplevd det. Oh, ja. Innan de satte på filmkamera her, ja. Så hadde du hicka. Ja, men jeg stod sånn her. Nei, du snakket hele tiden, jeg hørte det. Nei, var det du? Men så hadde du en hikkeremse? Ja. Ja, ok. Tyst i skjegget. Det er derfor jeg har så mye skjegg. Jeg kjenner meg jo mer skogsfinsk enn svensk eller norsk. For meg handler det vel om mycket natur, mycket respekt för saker, djur, traditioner, levesätt. Jag har jättesvårt att vara anställd till exempel. Jag provade det. Det gick inget bra. De vill att du ska vara där samma tid liksom nästa morgon med. Men det kanske är en bra dag för att gå och fiska. Eller jag är trött. Då kan jag inte vara där 7:15. Så det är ett jättestort frihetsbehov.
Jag har svårt för auktoritära människor och organisationer och myndigheter som kommer och talar om för mig vad jag ska göra. Om det är typiskt skogsfinst, jag vet inte. Jo bor deler av året i en gammel røykstue. I sånne hus bodde de fleste skogfinner før i tida. Røykstuen har ingen pipe, så røyken legger seg som et tjukt lag opp under taket. En effektiv måte å holde husene varme på, men også årsak til at en del nordmenn og svensker snakker nedsettende om finnene i skogen som lukter røyk. Det som er rolig nå, det er jo at det dyker opp mennesker som de har bott i städer i 50-60 år, eller familjer. Mormor drog dit och de har blivit medvetna om sitt skogsfinska påbrå eller identitet. Så plötsligt liksom så finns det en minoritet överallt. Det tycker jag är häftigt och jag tycker det är väldigt positivt för ett samhälle i stort. Vi behöver mångfald. Det kanske har varit en åsikt att den skogsfinska minoriteten har varit så död att det var liksom ingenting att prata om ens. Och en del hävdar ju att vi är döda nu med, att vi inte finns. Men vi sitter ju här. Jag har ett släktträd, vi har gentester och allting. Hur kan jag då vara död? Når vi reiser fra Jo, begynner jeg å tenke på tippoldemor Ymber igjen. De blåtonene hun sang på. Kan det ha vært tonesatte runevers? Minun kultani kaukana kukku aina Saimaan rannalla. Minun kultani kaukana kukku aina Saimaan rannalla. Norge på 1600-tallet. I skogtraktene på Østlandet innvandrer omkring 1200 skogfinner fra Sverige. Våre slektninger Kosmannen slår seg ned i Trysil i året 1670. Derifra og sørover mot Østfold fylles det opp med skogfinske bosettinger langs hele grensa. Noen tar seg helt til skogene utenfor Oslo og Drammen. Mange vil jo tenke seg at når en befolkning kommer til et område og starter opp, så er det fattigslig og dårlig, og så jobber de seg opp og blir rikere og mer værstående. Jeg tenker at det bildet stemmer ikke med Finnskogen. Her var det slik at de første som kom, de fant de beste områdene, de områdene som var mest hverdagen for svedjing. De fikk det ganske bra etter ganske stutt tid. Selv om vi ikke positivt vet at vi har noen 1600-talsbygninger her, så har vi i alle fall tufter, og vi ser at de eldste bygningene var de største. Det var nok ganske stor værstand hos mange faktisk i den første tida, 1600, utover 1700-tallet. Den spesielle svedjeruggen kan bli over 2 meter høy og gi avlinga mange ganger så stor som vanlig åkerbruk. Noen norske bønder ser ut til å ha vært smart nok til å invitere skogfinnene til samarbeid. Andre gjorde alt de kunne for å få sine nye landsmenn sendt raskt tilbake dit de kom ifra. Året er 1673. Anders Kosmannen og storfamilien i Tørberget har kort tid på seg denne dagen. Ryktet har vandret fort fra finnene i nabogrenda. Der har fogden allerede gjort beslag på det meste som finnes av verdisaker og buskap.
Nå gjelder det for Anders og Marte å få med seg sine kjæreste eiendeler over til et finnetorp på svensk side før det er for sent. De rekker det akkurat. Når fogden og hans menn kommer frem, er både familien og buskapen i god forvaring i Sverige. Men gården deres blir fullstendig ruinert. Den lå her, i Tørberget i Trysil. Etter en stund vender familien tilbake hit, og får endelig slått fast at de har rettmessig lov til å sitte på gården. Men tryggheten skulle bare vare i noen få år. I 1680 må de møte i retten igjen, i lag med datteren sin denne gangen, som har vært på ulovlig frierferd. Den lille Marte som vi møtte under mora sin fødsel i Røyden, er nå blitt ungdom, og har forlovet seg med en finne som bor på svensk side av grensa. Problemet er at det her er midt i Gyldenløvefeiden, med harde kamper mellom Sverige og Danmark. Siden Norge er en del av det danske riket, er omgang med folk fra det svenske riket strengt forbudt. Sammen med foreldrene er Marte tiltalt for omgang med fienden i krigstid. En alvorlig anklage. Dommen blir hard, men gården berger med et nødskrik. Men Marte mister retten til å unngå sin forlovede i Sverige. Og hun må sverge for domstol og fogd at hun aldri skal møte kjæresten sin igjen. Gården Nyhus ble bygd i 1722 av Morten Kosmeinen, barnebarnet til Anders og Marte, som ble stevnet for retten. Han gifte seg med en ny Marte, den fjerde i rekka så langt. Marte Sjekkinen Kosmeinen blir gårdsfrue på Nyhus i en periode med økende velstand for mange av finnene i Trysil. Hun er god kirkegjenger, men også kjent for å ha både bjørneskalle og svartebok i huset. Bjørneskallen var viktig når melka skulle tas godt vare på. Jumalan väki, kaikki vallan väki, ynnä yhtäni tulkoohon, avukseni, armokseni, tuekseni, turvakseni. Det bor fremdeles folk fra Kosmeinen-slekta på Nyhus. Nye fjerne slektinger av oss. Det er en del finske stedsnavn i området her, okay, som er bevaret. Har du noen eksempel? Vi har kokopekkaskjæret, som ligger nede i jorda her. Kan du lage det? Kokopekkaskjæret. Så har vi kettekønne. Kettekønne? Ja, okay. Kettekønne. Kettekønne. Det betyr revbakken. Mm-hmm. Vi er jo liksom femte, sjette, sjuende generasjons innvandrere, egentlig. Ja. Og det er litt sånn, jeg synes det er litt komisk da, fordi i hvert fall her omkring da, så er jo alle, så å si alle, er jo opprinnelige skogfinner. Ja. Og så er det liksom, det er jo alltid en eller annen sjel som sitter der og bare, ah nei, men disse er innvandrere liksom. Ja, selvfølgelig. Og da blir jeg litt sånn, vi er jo innvandrere selv, lenger ja, sør. Ja, men det er mange der jeg bor som er etterkommere fra skogfinnene. Ja. Sånn mange flere enn folk er klare over, egentlig. Ja. Mm. Når jeg vokste opp, så visste jeg jo ingenting om skogfinnene, men du gjorde kanskje det? Jeg har jo, på en måte hatt det med meg fra jeg var lite, liksom. Mm. Det var jo masse ting i huset, sånn rundt omkring og ute og sånne ting, som jeg liksom ikke tenkt over da, ja, men som jeg i ettertid liksom har skjønt at det er jo av den der skogfinske tradisjonstinga da. Ja. Og så har vi jo, altså jeg har jo vokst opp på Motti. Det er noe som det beste jeg vet. Det er rugmjøl, eller skredmjøl da, som vi bruker. Mm. Og vatten og salt.
Og så har man flesk til, og så har du fleskefett, og så har du tyttebærsyltetøy. Og så drikker du vatten opptatt. En delikatesse, med andre ord. Det er nok litt mer enn 7 generasjoner siden finnene først innvandret hit. Men det bodde utelukkende skogfinner i området til et godt stykke ut på 1800-tallet. Her er det sånn kors. Det ser nesten ut som sånn romertall. Det vi har sett bland annat genom jobb som har gjorts i Søre Trysil historielag är ju att det finns mer magiska tecken och sånt på byggnader på finnskogen bland finngårdarna än bland bönderna. Vi har också förstått att traditionen man hade här i Törberget bland annat med medeltida gravplatser att det förmodligen är en finsk tradition. Men vi vet också då att de här medeltida gravplatserna de skulle helst vara då på en holme eller på en plats då där den inte tog sig tillbaks då till gården och till släkten då lika lätt som annars då. För att på holmen här i Törbersjön så vet vi att det har varit en sån här medeltidig gravplats då. Och den ligger precis på det sätt som man i finsk forskning har kommit fram till. Den skulle synas ifrån gårdarna men den skulle omges av vatten då så att inte den dödes skär då skulle kunna vandra över och så vidare då. Året är 1748. Till gård Nyhus har det kommit en femte Marte Kosmann. Hon har gift sig med Ole, sönnen till Marte med björneskallen. Sammen har de ett barn från förr, men nu skulle komma ei till. En liten jente. Nästa vår skulle den lilla jenta ha tagit sina första skritt. Men herren Jomala ville det ikke sånn. Bylten i båten er stille. Hun skal få seg fin grav i kristen jord så fort de kommer seg ned i bygda og får stelt i stand til begravelse. Men før det er det viktig at sjela til den lille ikke vandrer feil av sted. På holmen i Tørbergsjøen er hun trygg. Den sjette Marte Kosmann. Det skulle heldigvis komme flere barn til Nyhus etter den sjette Marte. Et av dem het Anders. Han var barnebarnet til Marte med bjørneskallen, og tippoldebarnet til første Anders og Marte, som først slo seg ned i Trysil. Nå blir han selv den første til å flytte ganske mye lenger nord. I lag med omkring 40 andre skogfinner fra Trysil-området, reiser Anders til fjelltraktene i Trøndelag og vår egen hjemkommune Verdal på 1790-tallet. Det som jeg vet hender i den perioden, det er jo da at det blir veldig fart på skogsbruket og at det kommer veldig mye penger i omlopp. Det var en lokal inflasjon i Trysil på i storleksordningen 80-100%. Allting ble mye dyrere. Og den som da ikke egde egendommer var jo förlorare i det her da. Det var ett hårt liv och det blev mer och mer folk så att det kan ha varit trångt om plats. Svedja de skogen da de kom hit? Fortsatte de med bjørneseremonier? Det er mye vi ikke vet. Mye som ikke er forsket på. Og i dag er det kun restene igjen av setra der de først slo seg ned. Men Johannesurten vokser fremdeles. Mange mener den ble plantet i bedd utenfor de første skogfinske boplassene her i Vera. Her satt kanskje Anders og barnebarnet Ymber og høsta inn urten på seinsommeren en gang. Jeg blir litt sånn overveldet da, til å tenke på at våre formødre og forfedre til oss alle tre har kanskje bygd her, når de først slo seg ned i Vera, og så har de plantet her, og så vokser mer enda. Ja, det er fascinerende å tenke på det.
Kanskje de har stått og... De har med frø. De har alltid det, for det veier ingenting. Og så stod de med der de skulle bruke, som regel. Så. Men hva tror du de brukte til, da? Krydring av brennevin, ganske sikker på det. Men litt sånn universal ting mot sår, både innvendig og utvendig sår. Og, ja, litt sånn universal medisin. Hvordan skal vi få bevare? Er vi sikre på å greie å bevare? Det er ikke, fordi at når det gror igjen på volden, så vil den forsvinne. Så det må ryddes rundt dem. Ellers så vil krattskogen komme, og da blir det lite lys, og da plutselig et år så er de ikke der. På tidlig 2000-tall fikk pappa seg hytte her i Vera, ytterst på Bringsåsen. Vi visste ingenting da om at Bringsåsen er et navn skogfinnene hadde med seg hit fra Finnskogen. De mener det betyr Brentåsen eller Bjønnåsen. Jeg husker på når jeg vokste opp og så bare bildet der, så tenkte jeg bestandig at farmor og oldemor da, lignet på samer. Men så er det skogfinsk. Ja. Jeg synes jo fremdeles det er helt merkelig å tenke på at vi vet så lite om skogfinnene etter de kom til Vera, liksom. Hva vet du i dag som du ikke visste før, da? Nei, vi vet jo at de begynte på gårda i storfamilier i Trysil når de kom opp hit. Vi vet at de snakket finsk seg mellom på de gårdene. Men vi vet også at de kun norsk, de har bodd i Norge i lang tid. Når det begynner å li mot 1800-tallet snart, så vet vi at det var ganske nasjonalistisk i Norge. Da. Så kanskje var det mye mer praktisk for dem å framstå som norsk, og de hadde jo norske navn de kunne bruke. Etter hvert som det skoleverket kom, så var det jo forbudt for elever å prate finsk på skolen. Det ble om fysisk avstraffe for. Og da sluttet jo etter hvert foreldre å lære unga sine finsk, så de ikke skulle få trøbbel. Så, og det presta nekte å skrive de finske navnene inn i kirkebøken. Så det var jo et overgrep fra myndighetens side, særlig på 1800-tallet. For å oppnå det som andre norske borgere oppnådde og hadde rett på, så måtte altså de som tilhørte en minoritet, måtte på en måte dekke til det for å komme seg opp og fram, eller kunne få samme rettigheter som andre. Jeg kjenner at det er irriterende, fordi at de har jo så rik kultur, og så skal vi som etterkommere liksom ha gått glipp av den, da. Fordi at det var synd og skam i storsamfunnet vår og skogfinsk på 1800-tallet, liksom. På starten av 1800-tallet er det harde tider i Norge generelt, med uår og store klasseskiller. Sør på Finnskogen mester mange eiendommene sine til norske oppkjøpere. Snart skal det komme en prestesønn fra Savolaks i Finland, som kjemper for deres verdighet. Carl Axel Gottlund får bygd kirka og skaffet bøker, og hjelper skogfinnene med å få kjøpt tilbake gårdene sine. Han drar til og med til kongen i Sverige og ber om at det opprettes en egen skogfinsk region på tvers av landegrensa Norge-Sverige. Han anslår at det finnes omtrent 40 000 finskspråklige i dette området. Siden den gang har kampen for oppmerksomhet og anerkjennelse vært lang og hard. I 2020 kom det midler til nytt museumsbygg. Men enn så lenge er det her hovedlokalene til det som i dag er Norsk Skogfinsk Museum. Jeg har vært med helt siden starten i 1970 og har sett utviklingen, og ser jo at myndigheten tar oss mye mer på alvor nå enn tidligere. Men vi er ikke i mål. Ovenfra nedholdninga til forskere og myndigheter stoppa ikke med språk og kultur. I tidsskriftet Ymer fra starten av 1900-tallet leser vi om anerkjente raseforskere som reiser rundt på Finnskogen og forlanger at skogfinnene skal kle seg naken. Så blir de målt,
vurdert og dømt. Som kortskalla med utseende likt orangutanga. Ja, de fant vel egentlig det de ville finne, da. At folka her var litt dårligere enn andre. Og det synes jeg egentlig at jeg, når jeg har lest litt overfladisk de her skallemålingene, og der de uttaler seg om hvordan folk ser ut, så her blir de beskrivet som kortskaller og undersetsige og lave. Og det er jo negative betegnelser. Mens en nordmann fra det området, de kanskje satte høyest, da de var i høyreist og hadde lang skalle og helst lyst hår sikkert. Så hva med meg selv? Jeg er en typisk skogfinne. Det er jo ikke akkurat nordisk viking som slår meg når jeg ser meg i speilet. Mange mener at hvis du har mørkt hår, og særlig mørkt stritt hår, så må du ha finske aner. Men ser du i Finland, så ser du at det er jo det landet i Skandinavia som kanskje har flest lyshåret. Men det er klart at hvis noen hadde gjort store undersøkelser, da, veldig mange, så kunne de kanskje se at det var noen trekk som gikk igjen. Svaret er nok at enn så lenge så finnes det ikke noe forskning som kan si at skogfinnen av i dag ser ut på den ene eller den andre måten. Det blir en slags meningsløs raseforskning på oss selv. Og det har vel fortiden vist at det er lite nyttig. Men vi fikk svar på DNA-prøvene vi sendte til USA. De forteller at vi begge har finske gener i blodet. Andrea faktisk mer enn meg. Og ved nærmere undersøkelser så viser det seg at også hennes far har finske aner. De var mange som slo seg ned i grensetraktene. Vi er mange som har det i blodet. Heimplassen til tippoldemor Ymber ligger også i Verdal. Hun hadde flere brødre, men det var Ymber som tok over gården. Hun fostret opp 10 unger, og tok seg også av en del barnebarn i perioder. Deriblant med ega farmor. Jeg tror at herre husene er ganske like i dag som de var da Ymber og familien bodde. Så her, vet du. Han sa det skulle ligge litt forskjellig utstyr som de rissa inn sånne tegn i her da. Hva er denne? Jeg vet ikke. Se på den. Jeg tror kanskje det er den. Se her, ja. Her er det sånne kors, vet du. Det minner meg om den korset som vi så i Finland. Ja. Det er jo helt likens. Ja, det er jo det. Ja. Det er helt likens, ja. Ja. Det er som en likens som smykke jeg fikk. Ja. Jeg fikk et kors i gave da vi var i Finland. Og det ligner også litt på det vi har i kommunevåpnet våres. Det er knyttet til Olav som falt på Stiklestad. Her finnes også et annet symbol som minner oss om den reisa vi har vært på. På kirkemuren sitter en kvinne og blotter seg. Sannsynligvis er det et symbol på fruktbarhet og kvinnelig urkraft. På et vis kjennes det som om de ulike historiene har vært der langs hele reisa våres. At det ikke er naturlig å holde dem adskjerd, fordi de er tett vevd inn i hverandre. Problemet er bare at kun den ene av dem har fått plass i historien om Norge. Her vokste jeg opp, den 7. Marte i Kosmann-slekta. Faren min insisterte på at jeg skulle ha det fornavnet, men han visste ingenting om de 6 i direkte linje bak meg. En innsjø omkrans av store skoger var også mitt oppvekstmiljø, som 13 generasjoner bak meg. Så der, ja. Vi er ikke mot dere nå. Ja. Hmm.
gleder meg til å smake. Da jeg var lita, satt jeg og pappa ofte i denne gyngestolen etter tippoldemor Ymber. Han fortalte eventyr om magiske krefter i naturen, men hverken jeg eller han tenkte over hvor historien kom ifra. Jødene har visst et uttrykk som sier at du dør to ganger. Første gang når hjertet ditt stopper å slå. Andre gangen når noen sier navnet ditt for siste gang. Vi skal fortsette å si navnet til Ymber. Og alle de andre formødrene i skogfinnerslekta.